Velkommen til Furnes. I dag skal vi presentere Zirkon 12 horisontal rotorfres og Zafir 7 mekanisk såmaskin som er sammenkoblet til en enhet. Vi har kjørt en del cirka 80 mål her nå på en test for Lena Maskin og Norwegian Agro på vi høstharvade med Lemken Helidor og hadde på 3,5 tonn med møkk I høst. Resultatet var veldig hardt. Vi gikk da for å prøve denne her såmaskinkombinasjonen rett I høstharvinga for å se resultatet. Det vi ser etter vi har gjort dette her at vi kan både ha stor hastighet og vi kan få et meget bra såresultat og en yrin og fin jord. Så det ser veldig bra ut, gjør det. Altså når vi høstharver I høst så kjører vi på rundt 10 cm. Vi harver den rundt 3,5 tonn med møkk. Vi hadde høstkvete her året før, eller I fjor da, og helmen ble fjernet. Nå vi på rotorharva, for jeg kaller det enklere ord. Så kjører vi på rundt 6 cm som tinnen jobber på, og vi legger såkønne cirka på 3. Så vi meget fornøyd med resultatet som denne her kombinasjonen gjør. Lyden av denne ekvipasjen I aksjon høres jo nær sagt ut som et pukkverk. Hvordan det dette egentlig går med så mye stein? Nei, det var jo et av ankepunktene vi egentlig begynte med, hvordan dette her kom til å fungere I stenrik jord. Så vi tenkte, nå får vi prøve, og så bevise at dette her faktisk noe som fungerer også på god hedmarksjord. Så stenen sånn harve stilt nå, så det sånn at det kaster stenen ut til siden, og ikke blir liggende foran harva. Så enten så kaster de ut på soddland, og jeg tar det at når jeg tromler, eller så tar jeg det på turen på neste drag, for da ligger de I sådraget. Så det ikke noe problem her å bare stoppe og løfte opp og ta med seg den stenen som ligger I sådraget. Mye blir også slått ned I bakken og klemt ned med den trommelen som på rotorarva. Såmaskinen her kan jo passe fra alt fra den som har 100 mål med kønn til 1000 mål med kønn. Det er jo en 3 meters såmaskin, så kapasiteten ligger jo her. Nå ligger vi jo på en kjørehastighet på rundt 9 km I timen. Så ekvipasjen passer vel egentlig fra de små til de store. Altså beskriv oppbyggingen på maskinen. Sånn sitter nå da, så sitter det fremst en Zirkon 12. Det den grøvste rotorharva til Lemken. Og på den så det da skråstilte tinner som hjelper til å slå stenen ut. Der sitter stenbeskytter på, så ikke stenen kan hamne mellom rotora og bjelken som drevet sitter I. På maskinen etter rotora så sitter en sloddeplanke, eller kaller det en jordstopper, som du kan justere hvor mye jord du vil ha med deg I rotorharva. Nå har jeg stilt den ganske langt ned når jeg kjører såpass grunt, sånn at jeg kan få med mye jord, sånn at jordet I maskinen. Og litt og mye mjølin jord du får, det jo for så vidt litt og fort du kjører. Jo saktere du kjører, jo mer finjord får du jo, og fortere du kjører, jo en annen struktur får du på jorda. Sånn vi ligger her nå på 9 km, og på det resultatet vi har hatt på det vi har gjort nå, så virker jorda veldig fin. Hvilken effektbehov det vi snakker om som kreves? Nei, altså det jo litt av djupt du kjører harva. Jeg ser nå nå ligger på rundt mellom 6 cm. Nå har vi en 4-cylindret Klas 550 her. Den traktoren jobber helt greit med den harva I 9-12 km. Nå har jeg ikke prøvd den på økonomi kraftetak enda, om det vi skal prøve det senere enn av dagen her, så får vi jo et svar på det. Åsen, altså et alternativ til å kjøre I harvaland jo rett I pløksle.
Rett I pløksle det jo mange som har gjort med denne ekvipasjen før, både om det litt stenrik jord, eller om det litt annen jordtyper. Nå skal vi gjøre et forsøk her senere I dag på vår pløksle, som ble pløgd, som vi skal kjøre rett I. Og det har jo fungert bra, og akkurat på den vi her på nå da, ventegn her var det vårpløyd. Så det ser bra ut, såfrø ligger der det skal, så her har vi ikke gjort noe annet, eller bare kjørt harva en tur. Her ser du litt av hvordan jorda Her det høstharve, veldig hardt. Klumpete. På andre draget her så ser vi at her har vi kjørt fresen. Mjukt, fint. Veldig fint såland, og såfrø ligger der vi skal ha det på rundt 3,5. Og det også en jevn bredde, som jevnt fresa. Her ligger såfrø rett på 3,5. Bak etter hvert sårgan så har det et pakkhjul som pakker at over såfrø. Så her det rett ned på råmunn. Så vi får tromlet dette her I efter, så blir det... Tror jeg at dette blir kjempebra resultat. Forholdsvis lite jobb. Eller det jo en ren såmaskin. Hvilken strategi bør den ha for gjørsling da? Altså sånn vi har gjort her, som vi har såpass mye storfegjørsel, så har vi på storfemøkk, og så bruker vi en gjørselspreder, en bogballe, med seksjonskontroll. Så vi har på gjørsela før vi harver, eller før vi kjører da den fresen som vi har gjort her nå. Så her har vi hatt på 30 kilo, så her skal det bli mirakel matvete, så da skal vi overgjørsle, og så skal vi ha på at gjørsling ved aksskyting. Så jeg tror ja, det jo mange vitende om både om du skal ha på gjørsla di der eller der, da. Men så, når vi har mye husdyrmøkk så ser vi I hvert fall at de har ikke noe dårligere åker om vi har på gjørsla oppå og harver han ned. Som vi pratet om I sted, så har vi den slådeplanken. Den ligger inne I fresen, eller bak fresen, før pakketrommelen. Når du bestiller en Sirko 12 og en Safir 7 I sammen, som hører ihop, så får du en spesiell pakkvals, som har laget en såfure der skåla skal gå. Den lager en løs fure, men det også hjelper til å klemme en stein. Så denne her valsen her laget for såmaskinen. Pakker godt ned sten. Som vi ser oppover jorda her, så det lite stenplukking. Sågeratet til lemken det bygd oss med et parallelogram. Så når jeg går opp, så går jeg på lik høgde og går rett ned at sånn at jeg klarer å holde en god sågjubde. På parallelogrammet så har jeg en fjørjustering her. Når vi kjører her nå, som var veldig hardt, så kjører vi på fullt fjørtrykk. Når vi skal over på vårpløksel etterpå, så må vi ta fjørtrykket ned til null. Så du har justeringsmuligheter på fjøra med 5 valg, hvor hardt du vil ha til å gå på. Så når vi skal opp på vårpløksle, så går fjørtrykket ned. Gjør det. Pakkhjulet har fast høgde. Du justerer sågjubden på maskinen. Der har du 2 muligheter. Da har du bak på sylinderen her, så har vi klips som vi legger på sylinderen langt ned vi kjører maskinen. Dette går over på hvor slitte tinner du har på fresen, så må du justere etter maskinen når du slipper fresen lenger ned for å få riktig geometri på maskinen. Skålen på Safir 7, eller på egentlig alle Lemken såmaskiner, de går da som en V. Men her går de ikke mot den I tuppen, den ene skålen sitter litt
trekt bakover for å få bedre skjæring på den fremste skålen. Og det ser ut til å fungere veldig bra. Jeg har ikke hatt noe problem med at det tetter seg med hverken småsten eller halmrester eller noen ting. For her har det vært litt halmrester her vi har kjørt, så har fungert. Egentlig har jeg ikke hatt noe problem med sårorganet på den jorda vi har kjørt på nå. Etter her var på Safir 7, der kan jeg velge mellom tre typer. Du har en vanlig langfinger etterharv som sitter i en ekstra brakket lenger bak. Du kan også få en torekke etterharv som sitter i samme brakketen. Ellers så får du den typen vi har her nå, som sitter skrudd på pakkhjulet. Da justerer du dem enkelt og greit med å løsne en skrue inn på pakkhjulet og enten løfte dem eller kjøre dem lenger bakover så de går djupere. Det litt hvor mye jord du vil ha med å draver er det. Så nå har vi stilt dem sånn at vi ser egentlig pakkhjula litt da, så jeg har ikke på etterarvet så hardt her. Når det gjelder dreieprøve på Safir 7, så er det en skala her som du går inn på hvilken type kønn du skal ha, hvor båndklaffen skal stå, og hvor du starter hen på girkassa, på om det er hvete bygg eller hva du skal så. Når det gjelder skuffa, så ligger de fast i maskinen. Da har de en veldig fin tatt når du skal tømme den. Da har du den ut, slipper den ned, så har du en gummiklaff som bare åpner. Så slipper du at alt renner ut, eller over bøtta. Så når du er ferdig med dreieprøva, inn og låser den. Når vi tar dreieprøve, så løfter vi hjulet opp i den posisjonen du står i nå. Stiller vi inn girkassa som tabellen da har sagt vi skal begynne på. På hvete var det 70, han øker 10 og 10% for hver, altså 70, 80, 90, da er det, det går 10 og 10% for hver tiende, og det stemmer veldig bra etter det vi tok dreieprøver nå, så stemmer det bra etter boka, at det øker 10 og 10% for hele tal. Så enkel å stille inn, du har også en annen metode som Lemken har, at du kan ta med kontrollboksen ut. Hvis du har da 1000 korn vekt og mange korn du skal ha på arealet og mye kilo du skal ha på målet, så kan du sette av kontrollboksen, feste den bak her, og så er det en ledning her som du fester inn på, så kan du ta en elektronisk dreieprøve og få ut riktig på girkassa etter det du har lagt inn som 1000 korn vekt og hva du skal ha på målet. Det er litt hva kunden selv vil. Når vi dreide deg nå, så tok jeg det på den mekaniske måten for å bli litt kjent med maskinen her, for å se hva som skjedde. For å stille dybden på rotora, så har vi en hølseksjon her som vi stiller inn hvor dypt harva går ned. Som vi har sagt nå, så har vi kjørt det på rundt 6-7 centimeter. Etter hvert som tiden blir slitt, så må du jo flytte fresen lenger ned. Det som er veldig viktig, som er helt prima når du kjører mye sten, er at såmaskina sitter på pakkevalsen. Hvis såmaskina sitter på rotorharva, og du kjører på en stein, så hvis du har full kasse på 600 kilo med såken, så får du all belastningen ned på en rotor. Harva nå lever sitt eget liv, mens all tyngden går ned på pakkvalsen. Og det er et veldig viktig sak for på stenrik jord, for at fresen skal holde i mange, mange år. Bjelken på cirka 12, eller om det er den maskinen hakket under, så er alle Lemken
bjelker til rotorharv er helsveist, det er ikke noe skrudd. Maskina blir satt i en jigg når det monteres. Alt linjeborras før både lager og rotorer blir montert. Så her det ikke noe skrudd overkasse. Alt helsveist og tåler vridninger uten at noe løsner. Og at halva rotorer helt rette. Det maskinert. Så det kun et lokk i hver ende for å komme inn på maskina. Likehølet på jo kun, her fyller du på tjukk girolje blanding med fett. Så maskina går og jobber i, og så lenge maskina holder seg tett, så dette her fettet her så å si evighetsvarende. Det du skal fylle etter litt tynnere girolje etter hvert som fettet blir litt hardere. På maskinen her så sitter det en girkasse. Vi kjører nå med 1000 omdreininger inn. Du har to gir på, så du kan velge litt forskjellige hastigheter på rotora, hvordan jord du har og hva du skal frese til. Du kan også endre retningen på og løsne kassa, så du kan, slik som det står nå, så gjør jeg da at steinen går ut til siden. Hvis jeg endrer retningen, så tar jeg stena inn til midten og blir med foran traktoren. På annen jord så det også litt forskjellig type fresing, om du vil ha til å gå høyre eller venstre, eller inn mot et senter. Hvis det kommer en for stor stein, hva gjør du da? Altså, du hører det ganske fort hvis det kommer en stor stein og begynner å smelle, og hvis du sier at det smeller over fire turer, så pleier jeg å stoppe og løfte opp, og så rygger jeg, og så tar jeg med meg inn. Men stort sett så smeller den 2-3 turer, og så den ute på siden. Og hvis du kjører til en så stor stein så harva stopper, så det automatkobling på harva, så da slurrer jeg bare, så du bryter ikke noe i filler på harva. Så nå har jeg fått lei en tur her, men det var veldig minimalt med stopp på stein. Den siste innstillingen på såhjulen, det har vi her på skrue, du har en liten skala inni her, som du ser. Det med et verktøy som henger bak på såmaskinen, så du kan justere og vri bjelken som labba sitter i, enten utover eller innover. En lite hardt skåla skal, hvordan den skal skjære for å få en større såhjulde. Påkobling av traktoren til maskinen veldig enkel og grei. Det rygge bortel. Koble på drageakslingen, toppstag. Maskinen skal stå loddrett på tårnet, og da blir automatisk fresen vannrett. Vi stiller djupden på fresen. Etter gjort det, så tar vi dreieprøva på maskinen og kommer oss ut på jordet og starter kjøring. Veldig enkelt og greit. Enkel maskin å ta i bruk, og veldig lett å kjøre. Vi begynte jo med Lemken i 2016, og Lemken der står jo for, i mitt begrep, god kvalitet, høy slitstyrke. Der ser vi jo på mye av de redskapene vi har levert nå på Hedmarken og Lena Maskin Rusøgda, at det har vært et fenomenalt slitstyrke og en kjempegod kvalitet. Og først har gjort produkt som tåler røffe forhold. Da ser vi jo på denne fresen her nå, med tinner og alt som når vi kjører i denne stenura. Det lite slitasje og ikke noe som løsner. Vi mektig imponert. Ja, i resten av Europa så går det veldig mye kombinasjon med rotorharv såmaskin. I Norge det noe ikke så utbredt. Vi ser nå her nå at det fungerer kjempebra, og veldig enkel måte å gjøre en god vårhønn på. Så vi ser lite kjøring, lite pakkskader. Dette et system som flere borde ha i bakhuden når de skal tenke såing og videre fremover.